Dårlig søvn, det kan ha negative konsekvenser for både livskvalitet, psykiske symptomer og hvordan man fungerer i hverdagen. Hvis man strever med søvn, så kan det være lurt å bruke søvnmodulen i tandem for å kartlegge hva problemet er. Hvis du fyller ut søvndagboken, beregnes blant annet søvnlengde, søvneffektivitet, hvordan søvn påvirker deg på dagtid og så videre. Søvnmodulen er en klassisk søvndagbok, men fordelen med å fylle den ut i tandem er blant annet at man får påminnelser, sånn at det blir lettere å huske å fylle ut søvndagboken. Når man trykker på søvn, så vil man se at det er to skjemaer her. Det ene skjemaet skal fylles ut om morgenen, det andre skal fylles ut om kvelden. Når det står at skjemaet er åpent, så betyr det at det skal fylles ut. Så la oss gjøre det nå. Da trykker vi på morgenskjemaet. Og det første spørsmålet det er hvordan sov du i natt? Så her skal du vurdere søvnkvaliteten din. Det neste spørsmålet er når gikk du til sengs? Altså når du gikk og la deg i sengen, ikke når du prøvde å sove. For noen ganger så ligger vi jo litt i sengen før vi bestemmer oss for at vi skal sove. Og pass på at du fyller ut riktig dato her. Hvis du la deg før midnatt, så må du scrolle til dagen i går. Der gjør jeg det. Hvis du la deg etter midnatt, så velger du dagens dato. Og husk at midnatt, altså klokka 00:00, regnes som starten på et døgn. Det neste spørsmålet er når prøvde du å sove? Og pass på at du legger inn riktig dato her også. Så kommer spørsmålet omtrent hvor lang tid det tok før du sovna. Og det som er viktig her er at man ikke skal drive og se på klokka på kvelden for å se hvor lang tid det tar før man sovner. Bare skriv det sånn cirka du tror. Og så får man spørsmålet om hvor mange ganger man våkna i løpet av natten. Og hvis du har våkna noen ganger i løpet av natten, så skal man si hvor lenge oppvåkningene varte til sammen. Og det er nesten umulig å vite helt nøyaktig, så her er vi også bare ute etter et omtrentlig svar. Så skal du svare på når du våkna i dag morges uten å sovne igjen. Og så får du spørsmål om når du sto opp. Og det siste spørsmålet i morgenskjemaet, det er om du tok noe på kvelden for å sove, for eksempel sovemedisin. Hvis det du tok ikke sto på lista, så kan du trykke på annet, og så kan du skrive inn det. Og så sender man det morgenskjemaet. Det andre skjemaet, det skal fylles ut på kvelden, og det er mye kortere. Og da får man spørsmål om hvordan man har fungert i dag. Det er for at vi skal kunne se på sammenhengen mellom hvordan vi sover og hvordan vi har det på dagen. Og så får man spørsmål om du har sovet noe i løpet av dagen. Og hvis du trykker ja på det, da får du spørsmål om omtrent hvor lenge du sov til sammen i løpet av dagen. Ja, så det var de to skjemaene. I søvnmodulen så finner du også noen enkle søvntips. Først, hvordan man kan gjøre soverommet klart for å sove, og så hva noen tips og råd om hva man kan gjøre hvis man ikke får sove. Og så har vi i søvnmodulen også lagt inn en lenke, og hvis du trykker på den, så kommer du til nettsiden psykosebipolar.no. Og søvnkapitlet der. Og her finner du informasjon om søvn generelt, hva som er vanlige søvnproblemer, behandling for søvnlidelser og flere råd for å sove godt. God natt!